at vi skal få fram en glad nordlending her. Cato, så gå på med. Glad og glad. Ja, det er godt å være frelst. I 2016 så skulle jeg bare inn her på senter sånn aller snarast. Bare sånn aller snarast. Jeg skulle bare ha litt hjelp med noen sånne søknader. Om trygd. For at jeg hadde sånn visjon på at hvis jeg fikk trygd, så kunne jeg bo godt og ellers bare holde på sånn som det jeg hadde tenkt til. Sånn verdenslig og var jo uteliggere og narkoman og tenkte som en narkoman og tenkte litt mer penger, og det gjorde susen. Jeg skulle bare være maks en måned. Greia var jo det at jeg fikk jo så mye mer enn bare det, for at jeg er jo blitt gift, fått meg leilighet, jeg har fått katt, sertifikat og bil. Og så brukte jeg å være med på sånne turer med Østerbop til Trondheim spesielt, og så er det å være sammen med han Kjetil Mørk og Vegard Gransjøen, det er fint, men jeg følte meg jo så fattig. Det var noe som manglet veldig mye. Ikke var jeg så flink å spille gitar, og ikke kunne jeg prate så godt som de gjorde. Og så jeg sto noe mest bare sånn litt for meg selv og var litt sånn fattig. Men så traff jeg jo på Hanne, og hun var jo sånn, «Åh, må begynne på bibelskolen!» «Bare kom og begynne!» Livsforvandlende. Åh, det er så bra. For en slubbert som meg, som er lat å lese Bibelen, er skikkelig lat. Så må dere jo skjønne det at det å begynne på Bibelskolen, jeg begynte på Bibelskolen, jeg har gått ett år, og nå går jeg på medarbeiderlinja. Å være lat i utgangspunktet, og så begynne på en sånn skole, der får du servert på inn- og utpust fra lærerne. Det er bare så helt fantastisk. Og av og til så har vi sånn gruppearbeid, og da er det akkurat om de tingene som vi blir undervist i, og jeg har ikke teflon gjerne. Jeg blir litt sånn forfær over hva Gud har gjort med kroppen min. For at jeg skulle inn og få trygd, for at jeg var ubrukelig. Men nå er jo alle disse greiene som var liksom de sikre stikkene, de her ADHD og bipolare lidelser og onter og vonter, og alt det der er jo borte. Gud arbeider. Gjør det som godt verk, og jeg merker det selv, for jeg kan liksom sette finger på det. Jeg synes jo det er helt fantastisk å være på senter, og være med på, og være på skole og lære. For jeg kjenner jo Guds kraft, Guds veldige kraft, hvor det går inn på meg. Hva som skjer? Det skjer noe med kroppen. Og nåden, tenk å vasse i nåde fra du står opp om morgenen til du går og legger deg. Det er jo helt fantastisk. Og selvfølgelig, veien blir jo til etter hvert som man går på han, og det er mye av de gamle Cato som er helt borte. Jeg blir jo bare mer og mer fornuftig. Jeg hadde en sånn, jeg må bare si det, jeg hadde en sånn artig greie, det var ikke artig i det hele tatt, for jeg skjønte ikke hvorfor jeg hadde gifta meg. Hun var så full av feil, og liksom, jeg kunne ikke skjønne det. Og så hadde vi sånn leseteamet med han Gerhard her på Varna. Han leste fra to sånne kjempekjedelige bøker. Hvordan vinne venner, og liksom hvordan få dem folk interessert i hvis de er sur i utgangspunktet. Og da går det opp for meg mens jeg sitter der at, kjære tid, det er jo ikke så feilende. Det er jo her. Og det gode med det, han gamle Cato, han brukte å gå rett i kjelleren. Og det her, det gidder jeg ikke. Jeg gidder ikke møte meg selv i døra. Men da kjente jeg det at hvor godt
det var å møte meg selv i døra såpass kraftig at det var kun hos meg feilen var. Men fra jeg oppdaget det og frem til nå, det er hele et års tid siden, så har vi bare hatt det godt hjemme. Det har skjedd noe. Gud, når du åpner kanalen opp, og han får lov til å slippe til, og begynner å arbeide, og plukke av det enkelte sånne ting. Jeg må jo bare la han plukke masse, for det er jo full av feil. Men det er jo bare så herlig å kjenne til Jesus, og kjenne til løftene hans, og kjenne hans kraft, hans styrke, og hans nåde. Amen. Gud vil signe dere alle sammen. Skal vi høre?